Nåde og fred fra Gud, vår skaper, frigjører og livgiver. Amen. Det er askeonsdag, og vi ønsker velkommen til strømmegudstjeneste fra Tøyenkirken. Gud, din fot i våre føtter, di hand i våre hender, di jord i all anna jord, ditt liv i alt anna liv. Vi tenner lys for jorda vi lever på, for byen vi bor i, for oss selv eller et medmenneske vi tenker på. Tenn gjerne lys der du er. Vi tenner våre lys i tillit til Gud og i tillit til hverandre. Dette er et lys for deg som ser på, som er en del av denne gudstjenesten. Dette lyset er deg som er på sykehjem, og lyset er for styrke og for helse. Dette er et lys for alle som kjenner på ensomhet. Det er en bønn om fellesskap og snarlig gjensyn. Og her er et lys for den som sitter i fengsel. Et lys med bønn om håp og frihet. Vi fortsetter å tenne lys, dine lys, alles lys. Et lys for det du har på hjertet nå.
Vi leser fra evangelisten Matteus. Noen skriftlærde og fariseere tok til orde og sa: «Mester, vi vil gjerne se deg gjøre et tegn.» Men han svarte dem: «En ond og utro slekt krever tegn, men den skal ikke få noe annet tegn enn Jonategnet. For slik profeten Jona var i buken på den store fisken i 3 dager og 3 netter, slik skal menneskesønnen være i jordens dyp i 3 dager og 3 netter. Folk fra Ninive skal stå fram i dommen sammen med denne slekten og dømme den, for de vendte om da Jona forkynte sitt budskap, og her er mer enn Jona. Dronningen fra landet i sør skal stå fram i dommen sammen med denne slekten og dømme den, for hun kom helt fra jordens ytterste grenser for å lytte til Salomos visdom. Og her er mer enn Salomo. Guds ord til Guds folk. «Vis oss et tegn», sier de, mens de tenker: «Han bør vise oss hva han er god for.» Stemmen inni mesteren sier: «De kan da bare åpne øynene og se det som er rett framfor dem.» Denne onsdagen kalles askeonsdag, og dette er brua over til fastetida. Herfra og fram mot påske inviteres vi som mennesker til å betrakte livene våre, vår hverdag, våre mønstre og vårt strev, og kanskje spørre: er det noe av alt dette jeg skulle gjort annerledes? Er det noe jeg kan legge vekk? Er det noe jeg skal gjøre mer av for å bli hel? For å bli mer meg? For å bli mer her? For vi er mennesker, og vi er ikke guder. Hva nå enn. Ikke en eneste av oss lever perfekte liv. Det er kun på lang avstand at det noen ganger kan se ut som det er perfekt. Jeg tenker at det ligger stor klokskap i å se etter om det er mulig å forsone seg med at verden, hverken jeg eller dem jeg har rundt meg, er perfekte. Hver enkelt av oss, i hvert vårt krøllete hverdagsliv, strever med å få det til. Vi kjemper med nebb og klør for at dagene skal bli så bra som mulig for oss selv og de vi er glad i. Derfor er askeonsdag første post på selverkjennelsens vei inn i fastetiden. Den kan være et sted hvor vi øver oss i å se det som finnes rett for nesen på oss. For noen av oss så kan det bety å øve seg på å si, eller kanskje bare hviske forsiktig til seg selv: det finnes sånt som er bra, og det er sannelig mye jeg får til. Når de som tror de er perfekte, spør Jesus om tegn, blir han oppgitt
og peker på seg selv. Hallo! Tegn, liksom! Jeg står jo rett for øynene dine. Men de evner ikke å se. De kan ikke se at Jesus, han som ved sine ord og sine handlinger hver dag gjør mennesker hele, at han selv er tegnet de søker. Rett framfor øynene på dem. Rett framfor øynene våre. Der står Jesus. Der står våre medmennesker. Der står du, og der står jeg. I Tøyenkirka pleier vi på denne dagen å finne fram blyant og papir. Og så inviterer vi hverandre til å, med enkle ord, si noe om livet sånn som det er her og nå. Vi brenner papiret, lager en grøt av asken og litt olje. Og med denne tegnes vi med et kors i pannen og på hånden. En urgammel skikk som handler om oppbrudd og nytt liv. Et uttrykk for trass og motstand mot stemmer som vil ta fra oss håp og livsmot. Askekorset er et tegn på at gode ting venter den som tror, den som håper. Med dette minner vi hverandre på at vi er mennesker. At vi er gode nok i all vårt strev, og at vi er elsket av Gud. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt på deg
og gi deg fred.